Magisk svartbrikk. Hvordan kan vennene sette en stopp for ditt svarte planene hans? Ikke bry deg om meg. Dette er en diger kuk. De har alle fått kreft, men det vil ikke stoppe meg. Annar. Alle sammen, kuk. Vi trenger en sup. Vi har en hårfønner. Riktig, ja! Du er ferdig, Rikker og Kjempeter. Klubbhusheltene har satt en stopper for skurkestreikene dine. Følg med videre for enda et... Kom. Vil du la meg prøve å... Geit er en avtale. Du kan få ta noen få skurk... Jeg lover. Ikke nå lenger. Put! Smekk muskettingen nå!